Hello everyone, what's up? My name is Matheus, my nickname is Bagricelos. Today we're going to react to Gupta Blind Dating with Oscar. Let's go to the video. Oh, I love the blind date. I dagens video får vi se en single Oscar Westerlind på blind date med fire kjappklare damer. Og fordi alle vet at personlighet har mest å si, har vi gjemt damene bak i gardinen. Hver runde må en av damene sendes hjem før gardina går lenger og lenger opp og avslører mer av damenes utseende. Resten av gutta jobber bak kulissene for at Oscar til slutt skal stå igjen med drømmedama. Episoden sponset av Fun Light og Big One. Ok, jeg hørte i hvert fall to stygge latter her. Da kan vi jo... Men det er jo ikke bare... Except venstre, a piece of pizza. Det ser ut som en kis. Ja, det ser ut som en dude, han nummer én. Det er skoen til Snorre, så er beina til Groggy. Men nummer to så litt nice ut, eller? Uggs, eller? Slitne uggs. Det er ikke det. Ikke de fresh, da? Hva er nummer tre står der? Det er sånn, Jeg tror det er uggs. Men det er litt sånn den buksa der. Nummer tre tror jeg har lårene i beina, ass. Og nummer fire kan ikke knyte, det er borrelåssko. Er det bowling? Bowlingsko, ja. Ja, men det er så yngre, det liker vi. Vi liker det. Nummer fire tar vi. Nummer fire, kan du knyte? Ok, hun mener hun kan det, da. Stikk inn foten din og begynne å knyte. Ok, det er noen som ikke tror på det her. Så knyt den. Knyt da! Ja, så knyt meg! Oh my god. Ok, nice. Oscar, spør nummer tre om når du vasket beina sist. Nummer tre, når var sist du vasket beina? What the logic of her thing is shortless. Spør om nummer én er dude. Spør om nummer én er dude, fordi han står med beina sånn som en dude gjør. Sånn, ja. Det er farlig mye spekulasjoner her, nummer én, om du egentlig er en kis. Kan du bare... Det er jeg ikke. Oi, det er Jonas. Litt mørk stemme til en dame, eller? Litt lys stemme for en mann, kanskje? Det der er feng! Hvorfor nummer én segger så jævlig? Det er nummer tre som segger, da, i så fall. Ja, nummer én også. Det er det ikke gjør, hvis du gjør en fucka ben, jo. Alle har det. Spør... Oh my god. Hey, spør nummer én om hva favorittingen må være jente her. Ok, nummer én. Ja. Et lite oppfølgingsspørsmål. Hva er favorittingen din med å være jente? Pink. Ja, nå har vi det. Da traff vi spikeren på huet, tenker jeg. Du har ikke rørt seg en meter. Fikse meg. Lukter godt. Fikse meg, det lukter godt. Hva er så kjent er det som sier det, liksom? Spør hva det koster for en tampong på butikken. Ok, gutta, ja, greit. Har vi noen spørsmål? Hvorfor de er her i dag? Ok, nummer én, hvorfor er du her i dag? Morsomt å date. Ja. Og du er nummer to? Litt for opplevelsen. Stemmen, fin. Og nummer tre? Jeg må jo nyte singellivet litt. Ja, 100%. Hvor lenge har du vært singel? Hvor lenge har du vært singel? Hele livet. Spør om jeg er glad i rørleggere. Er du rørlegger? Jeg? nei. Ok, og nummer fire, hvorfor er du her i dag? Opplevelsen. Du er jo glad i små rettsøsker, så det er jo bare å finne ut hvem som er eldst til yngst. Og så er det jo ganske lett at du skal hykke ut av det, ikke? Ja, så det bunner ned til nå er vel egentlig alder. Så hvis vi kan ta alderen fra 1 til 4. 32. Oh my god. 20. 19. Oi. Det er to kandidater som jeg gjør for. Det her er bare basert på skovalg. Intet annet. Jeg ser jo ikke så mye av dere, men nummer én, jeg tror nok du må ryke her nå. Oh my god. This is... It's really fun. The end of not, you know, always back in 30 is really fun. Oh god.
Nei, det var Snorre som sådde tanken i hodet mitt, og så ble det bare Inception og bare ballet på seg som en snøballeffekt. Så... Hvor er det Snorre? What? I første runde, round two. Solid runde, føler jeg. Fikk kartlagt utrolig mye. Og selv om det var en hyggelig, søt jente, så følte jeg det mer vennskapelig der. Skal jo fortsette å trå riktig, for det er jo tre stykker igjen. Hva synes vi nå, boys, nå som vi har fått revealet litt mer? Vi spør jo deg først da. Hvilke bein du liker best her? Jeg liker litt nummer fire der. Ja. Right, da. Kan du spørre nummer tre hva som er favoritttrikset hennes på skateboard? Nei. Hun firer, du ser at det er bra gap der. Spør om hun trener ofte. Trener du mye, eller nummer fire? Ja. Veldig utfordrende svar. Hva er det det går i da? Styrke, løping. Ja. Og du er nummer to. Er du fit for fight? Jeg jobber på SATS, så det gjør at jeg trener litt, ja. SATS Soli, eller hvor? Nei, på Metro. It's simple. Yes, it shows everything. She's exercise like me. Oh, never. For en hit! Spør hva slags telefon hun har. Hva slags telefon har du? Telefon? iPhone 13, tror jeg. Ok. Og du er nummer tre. Hva slags telefon har du? Jeg har også iPhone 13. Er det mulig å få se den? Ja. Det er sikkert. Ok, greit da. Så ekte ut i hvert fall. Hva jobber du med, nummer tre? Lørenskog. Du også Lørenskog? Ja. Ok, Lørenskog, du kan kødde mye med dem, men de har faktisk en del bra russebusser. Spør om noen av de er på russebuss. Snorre mener Lørenskog har en god del bra russebusser. Har noen av dere vært på buss, eller? Ja. Var det noe sted du ville med det, Snorre, eller var det bare... Okay, kan da, det er du som vil på russebuss. Med tanke på at de er russ, kan jeg spørre nummer tre hvorfor du valgte å ha på blå russebukse i dag? Nå kan du jo få alle til å snu seg, for nå har du faktisk fått litt... It's a not good joke. Ja, Snorre vil at dere skal ta en 360. Ikke legg det her på meg! Kunne dere gjort det? Bare helt sakte og rolig i deres tempo. Så vi begynner på deg, nummer to. Det var en helt rolig kontrollert 360-graders. Rolig kontrollert. Solid, og nummer tre? Du må bøye deg ned litt. She's a woman. Og da var det siste minutt, nummer fire. Stop. Sist, men ikke minst. Ja, nei, det er ikke så mye å gå ut ifra her, da. Men skatebuksene til nummer tre er liksom ikke helt min vibe. Be ham rate seg selv fra 1 til 10. Ok, hvis du skulle rate alle selv... I don't understand if he has double step. One of 10 is another woman. Det er ikke gjort før. It's impossible. Jeg tar 7. Ja, 7. Og du, nummer 3? Jeg tar alle 7. 7. Du har 2 7-ere. Og du har nummer 4? 7,5. Oi, det er veldig bra! Deilig! Hvor er du fra, nummer 4? 19,5. Hvor faen er det? Du, det her er Akershus, babe, sier det ingen. Oh my god. Og det var nummer to sin. Jeg hadde egentlig tenkt å la deg bli, men få zoome inn på den øredommen. Jesus Christ. Nei, var ikke galt med den. Neida, jeg tror nesten nummer tre må ryke. Ja. What the hell? Yes! Oh my god. It's a beautiful woman. Oh god. Okay. Er du glad for det du ser, eller ikke? Om jeg er glad for det jeg ser? Nei, jeg er jo det. I'm happy. But for I like it. Dude, eller ikke? Ja, jeg kan være det. For å bli litt mer kjent med det da, hva er det dere... Nummer to, hva er det du gjør på fritida? Sånn, er du mye ute på byen, eller hva, trener du mye, eller hva? Jeg studerer, begynte nettopp å studere HR og ledelse på BI. Ok. Ja. Og så jobber jeg i kassa på SATS. Ute kanskje sånn annen helg. Ikke hver helg, ja. Jeg er jo ikke gammel nok til å være på byen. Nei, du kan jo ikke kjøpe en drink igjen. Nei. Så, ja. Men det kan jeg håndtere, så det...
Jeg gjør det faen ikke, jeg gråter. Jeg har kjøpt det mindreårig før, det er ikke noe. Og du er nummer fire? Jeg jobber på et bakeri. Nesten fulltidsjobb der. Og så er jeg ute annenhver helg, nesten hver helg, vil jeg si. Bakeri, ja. Vi har jo bollefredag på kontoret hver fredag. Så now it's a difficult decision. Bakeri, now? Ja. Hvem er det som ser tightest ut, synes du, Oskar? Nei, slutt da. Spør hvem ser etter, hvem er på utkikk etter. Hva er det dere er på utkikk etter da? Nummer to, vi skal begynne med deg. Hva slags kvaliteter ser du etter i en mann? Ja, det viktigste med er at han er lojal. Er lojal? Liksom nei, der mistet du egentlig meg. Fint, men, ja. Jo, lojal, at han får deg ut av komfortzonen. Ja, altså at vi har liksom ting å prate om, og at vi gjør mye sammen, liksom. Ja. Det er viktig for meg. Og du er nummer fire? Jeg synes humor er veldig viktig. Det skal ikke være kjedelig. Og at han er omtenksom. Oh, ja. Ikke so maybe. Oppfører seg rart foran vennene sine og sånn. Oi. Oh god. Oh my god. Nei, sånt i hvert fall ikke jeg, så det er ganske bra. Spør om de ble glad når de fant ut at det var du som skulle velge. Visste dere hvem som skulle velge før dere takket ja? Nei. Vi kan begynne med deg, nummer to. Ble du skuffet eller ble du glad når du fant ut at det var meg? Jeg har kanskje mest kjennskap til deg. Men du ble skuffet. Det vil jo si... Of course. Ok, fair. Og du er nummer fire? Jeg ble ikke skuffet, men litt nøytral. Litt nøytral. Okay. Oh my god. Du ville ha baris, eller hva var det du ville ha, liksom? Nei. Viken? Oi. Du ville ha Snorre? Nei. Hæ? Henke? Ja! Fy faen! Hva skal dere i kveld da? Hva skal du i kveld nummer to? Jeg skal på yoga. Hjemme hos meg da, eller? Ja, det er litt green flagg, egentlig. Hva med deg nummer fire? Jeg vil trene. Jeg bare kalkulerte svaret her, ja. Jeg tror jeg har gått med en trening. Nå misses here. He wanted another one. Du er litt mer strategisk i svaret. Oh, du hører nummer to liksom legge frem. Jeg trener, så responderer jeg bra på det. Så er det, ok, men da fører jeg meg inn litt der. Oh my god. Så du er nok en smart jente, men en kynisk en. Som en kyniker av rang, så er det også det jeg kan sette pris på, selvfølgelig. Men number two, number two, dame, number two! Så det blir deg nummer to! Oh! Hey. Oh my god. Oh my god, it's okay. One second. But this is incredible. I love it reacting to the blind date. Would you like me to bring more videos like this one the channel? What? Leave it in the comments. What did you think? Leave it in the comments, subscribe to the channel, like the video, and don't forget, new videos every day. He won Bagricelos Reacts. Bye bye, see you the next time.